Harkens, i dag så skal jeg først, ja, sånn. Du skal få kontakt med Oin først, sånn. Ok, var jeg på vei dit, eller, ja, jo, nei, eller har jeg, jo, i dag så har vi for så vidt, nå kan vi berolige folkens som kikker på med at, med behagelig julemusikk. Nei, hey, jo, det, kan, okay. Det kan vi også, hvis jeg føler for det, men uansett, jo, men, ja, ok, ja. Så the point er at, ok, for en gang skyld så har jeg på en måte peiling på hva vi skal. Så her episoden her kommer vi til å gjøre det vi skal. Åh, du lover høyt her nå. Du bare, nei, han kom og, du lover, det her liksom å love ungene dine 12 gaver til jul liksom. Ja, skal få 12 gaver. 12 var kanskje ikke så grusomt mye. Må jeg snu det pikken? Nei, men den er jo i mørkt. 25 gaver til jul. 25. Det er litt sånn jeg føler du lover nå. Hi kids, you want some shit? Hi kids, you want some shit? Go to the bathroom, stupid. Take a poo and eat it. Take a poo, eat a poo. Eat a poo poo? Eat a poo poo. As I just said, poo tastes like a poo poo. Yes, the poo poo tastes like a poo poo. Det minst it's a poo poo. Det smus, nå skal jeg faktisk stoppe det. Ja. Poo. Nei! Fy! Slem gutt! Sluta med bajsen. Slem gutt! Sluta med det der bajsen. Du kan i hvert fall lat som jeg smekket av kinnet ditt da. Det gjorde så vondt. Det var noe han skulle si, ikke? Ja, da hører jeg det. Don't mob. Jo, men det er det jeg lever av. Ja, det er sant. Jeg satt på denne jord kun for å mobbe deg. Nei, life power. Power of life. Power of life. Jeg regnet meg bare at jeg skulle lytte holdt på sånn, uten at jeg egentlig visste. Ja. Men intuisjon heter det. Ja, det er dagens siste episode for oss. Vi, ja, det blir bra. Det blir greit. Dagens episode er presentert av intuisjon. Det var bare noe av temaet jeg kom på. Gi meg forklaring. På hva? På noe. Altså, nå får jeg vite hvorfor lampene altså, grunnen til at kyr lager melk er fordi at de drikker vann, og så spiser de gress, og det klarer kua inni magen å prosessere om til å bli melk. I hvert fall delvis. Men hvordan gjør mamma det da? Nei, hun spiser andre ting. Nei, det er fordi mor er fucking ku. Taco og pizza, og så blir det barnemelk. Du altså, er jo rar. Altså, setningen der har vært det lenger hvis du ikke har kommet med den kuvitsen din. Altså. Eller vits, mer enn sånn dustet påstand, men ok. Ok, så nå skal vi, til Vanstage. Nå skal vi til Vanstage. Vi har ikke noe med politikk å gjøre, vi skal bare gå dit. Du er jo. Og så skal vi også drive og tease dere om at det kan hende at det blir bosskamper i episoden her. Men nå er det liksom sånn, jeg kunne nesten ha spart meg og sagt det, siden det er rett og slett bare 30 sekunder til jeg kommer til bossen. 29, 28, 27, 26, 25, jeg orsker ikke telle meg. Nei. You have the three keys! Yo, keys, check out my keys, yo. Oi, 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 oi. De flyr av seg selv. Ja, vi gjør det. Hvordan gjør de det? Nei, hva er teknologien så, bak at de som er ved å løse lufta og flyr akkurat til der de skal være? Kjære Gud, gi meg styrke for å håndtere Petter i bare et lite sekund til. Ja, ah, ok, der var det sekundet over. Ja, ok, kjære Gud, gi meg styrke. Hvert sekund så bare, kjære Gud, gi meg styrke til å takle Petter i et sekund til. Ok, det gikk fint det forrige sekundet, men jeg må rett og slett bare be om et til. Bare gi meg, bare keep the tab running, liksom. Yes. Keep the tab open. Hello, you are looking. Det der er en svær lus. Lus. Det tror jeg kom av at du startet med å si lu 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 lu. Sa du det? Ja, du sa noe lu et eller annet. Som ikke var et ord, det bare var lyda. Og så ser det dritsint ut i ansiktet. Sånn, det er ikke ansiktet, men det ser som en sånn squinte sammen øynene, har en surmunn og en giganese på midten. Ser du det? Så skal jeg bare lønne dutt, og så hoi. Ja, nå forsvant ansiktet. Penis in the water, penis in the water, happy in the how. Happy in the how? Happy in the highway. Oi, der får jeg en ting. Happy in the highway, penis in the water, happy in the highway. Dommeste to linjesanger ever.
Åh, hvorfor måtte jeg vekk den bossen egentlig? Happy in the penis, highway in the water. Hæ? Det hjelper ikke det, eller? Nei, jeg vet. Det var litt av poengen. Åh, en larve. Splash. Jeg en vannlarve! Jeg kan telle til 10 og gange på 3. Tjukka larve. Det sto faktisk det, ja. Tjukka larve. Hva er det, en tjukka larve? Det er en tjukka larve, skjønner jeg. Nyfint. Nyfint. Nyfødt insektlignende vokter. Nyfint. Nyfint. Hva så skjer det ut, egentlig? Too spermy for my liking. Also, it has face. Don't like face on my sperm. Den ting blir liksom litt for real når jeg ser at sæden min har ansiktet. Wow, hva er det her? Jeg liker at du sier når, som om det har skjedd. Ok, how do we do this? No. Du bruker ordet hvis. Da er det mer antydet at det ikke kanskje har skjedd, men når du sier... Splush, splush. Ok, han kjører sånn var den der da. Jeg liker det litt da. Altså, det er jo klærlig noe han gikk for. Kanskje han er en spermval. Tudutut! Au! Det var super. Ja. Det er som at larva er så stor at... Og ja, de her liksom dukker opp for at du skal liksom kunne skyte dem med dark ammo, håper jeg. Og så får du light ammo. Yay. Og så skifter jeg til... Nei, skulle ikke gjøre sånn valhopp da. Da. Okay, så, siden det er et insekt, ikke sant? Ja. Men det er så goddamn betydelig at fuck off. At, at den oppfører seg som en val. Ja. That's how you know it's pretty serious up in this bitch. Ja, altså hvis jeg går ut og ser larve og så bare, nei, du larve, du er faen en val, du. Da blir jeg litt sånn, oi, shit. Hva gjør jeg nå, liksom? Altså, hva gjør man da, liksom? Å, oh, nei. Ok. Å, oh, nei. You missed. Worst. Bak det. Der. Nei, bosh. Altså, vet du hva? Jeg synes Metroid burde ha det sånn side game, eller sånn, ikke game. Hei, bom, bosh! Ikke helt game, men sånn, en sånn, hva skal jeg si, spin-off mission i et spill. Hvor du fisker etter Sondre, blant annet. Så finner jeg alle sånn, de sære vannskapningene gjennom hele Metroid-serien, og så bare har du sånn Zelda-fisking bare med sånn i stedet, og grapple beam eller et eller annet. Sure. Det var litt funnig. Det er sikkert bare jeg hele verden som synes det ville vært funnig da, men jeg ville ha kjøpt det. Bomma der, hva faen? Den spratt tilbake igjen, så er det sånn. Moa sitter med løyt. Moa, eller? Ja, ah. Altså det er jo en sånn mørk larve. Nei, fuck. Ja, men jeg trodde den hadde så tjukt... tjukka pelsen. Skal du se? Altså, hvis du har tatt en sad cell og forstørret den til sånn der, så tror jeg faktisk den hadde ganske hardt skall. Mm. Skall? Jeg vet ikke om den har skallhud. Hva har den for da? Altså, de har jo så myoslitt. Jeg vet ikke om det er litt et ord en gang. Myosolitt? Det var ekkelt, altså. Er det en ting? Nei, jeg tror ikke det, altså... Altså, du bare finner på sånne der scientific... Ja, fan på en term, liksom. Det er bare myosolitt. Men så, det høres jo legit ut som et eller annet. Det er med dekt inn i et lag med myosolitt, som er elastisk og proteinrikt. Ja. Altså... Jeg har lest for mye sånne dumme bøker. Ja, jeg hører det, for det høres ut som en legit ting. Mm. Så hadde du bare lett, sagt det der og solgt det som en legit ting, så hadde du bare liksom... Mm-hmm. Mye så litt. Jeg vet at det er sånn mørke gørklatter bak meg, men jeg bryr meg ikke. Mørke gørklatter. Yes. Hashtag diarrhea. Oh, wow. Diarrhevitsen sitter løst i dag, akkurat som endetimen. Nei, æsj. Oh, jeg var så sikker på at du skulle putte et random davenavn, men det er greit. Akkurat som Lene Kristin, liksom. Lene Kristin, faktisk. Heldigvis skjønner jeg ingen som heter Lene Kristin. Du klarer Kristin, å finne ganske sånn bra damene, som jeg tror er ganske sjelden. Lene Kristin. Jeg har aldri hørt for. Ikke ellers, faktisk. Så jeg er litt sånn stolt over at hjernen din kom på det, og ikke bare ble primet av at jeg kjenner noen som heter noe, ikke sant? Ja, ikke sant. Så kanskje Tonje bare, nei, rasmus, slutt. Ja. Han. Hæ, æsj. Shoot that shit. Nei, æsj. Ok, så. Sa du nei, æsj? Ja, jeg sa det.
Altså, du sa sikkert nei, æsj, til at en æsj er bomba, men det var litt sånn, nei, æsj, ikke gå for nærme, det er skiten. It's gross. It's actually pretty gross, though. Jeg vet å ha med armor rundt, men herregud, jeg vil ikke at den skal være borte engang. Det her får neste, altså. It is gross, though. Fanger det bossen her. Åh, shit. Gi meg litt lys, da. Det minner meg litt om det Georg-fighten I Majora's Mask. Ja. Actually. It is bare at du ikke skal ned I vannet. Men det en sånn rund plattform på midten, og så skal du skyte litt på den. It's a round ploy for him. Ja. Ja, come on. Å, oh, se der da. Kan du bare sprette opp et sted der jeg finner deg? Altså, han gjorde det, han hørte det. Men jeg skulle ikke si at hvis han gjør det, så ber han jo bare om å dø da. For dette jo beste måten for deg å vinne på. Tåler en del da. Ja. Det jo en tjukk larve da, så den sikkert tjukk hud. Fat ass larve ass. Fat ass larve ass. Det jo en tjukk larve. Vet du et eller annet med at larva ikke har rumpe, fordi at de skal ikke kaste bort nå, de vil bare bli større liksom. I så fall så det noe du vet jo ikke jeg. Det var bare noe jeg så for meg at kunne ha vært tilfelle. Da, spyr. Vil du ha... Drue ljus, blæ. Det var så nasty, for jeg så ikke bare for meg drue ljus, jeg satt meg sånn spydde opp drue ljus. Nei, ja, det var greit. Åh, det greit, ja. Det ok, det fint, ja. Flott. Se om det Cthulhu-fanarten du kan gjøre, da. Det var bossen. Ja. Han bare vart. Åh, ja. Jeg ikke ferdig. Ja, nå har jeg vært inne I min puppe og blitt en flygedings... Ja, hva? Adult? Yes. Jeg var nyfødt I sted, men nå jeg gammel. Så det går fra larva til adult? Sure. Det kunne jeg også kalt en... flygeting, I guess. Flyting. Flyting. Jeg sa pris på en ting nå, at okay. Hva heter det? Dere Mario spilte Color Splash, det nye. Paper Mario og Color Splash. Hva skal være her nå? Du må ikke stirre for mye på vingene, for da blir du... confused. Hva det sånn da? Jeg må skyte alle vingene samtidig. Det ser riktig ut. Det ser ut som det medfører riktig ut. Men jo, I det Mario-spillet så har de noe som heter Ting-kort. Ting-kort? Ja, Thing-cards, liksom. Ok. Man har bare satt så pris på at det heter Thing. For det så sjeldent du hører sånn offentlige ting, skal du si. Sånn ordet ting er liksom noe du lærer på ungdomsskolen og sånn. Nei, det skal du aldri bruke I bøker og historier. Aldri kall noe for en ting. Aldri kall noe for en ting. Ja, men det et ord. Det et ord, det eksisterer av en grunn. Jeg har lyst til å bruke det siden det passer med liksom den formidlingen jeg har lyst til å bruke. Ja, men så... Nei, det blir dumt. Ja, men det dumt, det skal jeg prøve å få til. Ja, men det blir dumt lær siden ting. Ja, jeg skjønner hva du mener, fortsatt. Det var, jeg var egentlig bare ferdig. Åja. Men jeg, det var bare at vi snakket om flyget ting, og så kom det på bare... ting-kort. Kan ikke treffe engang. Altså, det veldig mye Zelda-greier her nå, for det minner om den der I Twilight Princess. Den som du står på Lake Hylia, som du skal hente sånne kula for å finne. That's true. What? Og det liksom good? Det veldig, ja. Ja, ok, sånn skal vi se. Nå må du spørre. Oi, var det bare en igjen? Ok. Nei, en voksen. Men det her en mer sånn... Altså en større boss enn de andre, på en måte. Ja. Siden den så, har så to former og liksom... tar så lang tid. Jep. Rettelse, tre former. Den var ikke dark I sted. Nå den dark. Targets are charged with dark energy, dilly-dilly-dilly. Nå kan den sperme ut av spermsekken sin og lage... Så vi nå på form tre? Ja. Etter den fikk den svulsten på halen, liksom. Ja, på en måte. Eller, altså, den jo form 2, da, bare at form 2 har, oi, her har vi ting, vet du. Look at all my kids! Det sånn, basically så det fire ting du er nødt til å skanne I reformen her, da.
Yeah. Okay. The stress. It is actually the stress, yes. Så jeg tror episoden er slutt når vi er ferdige med her. Ja, det var det siden det tok lang tid. Ja. Så folk får bare spenn fast settebeltet og bli med litt ekstra. Kan jeg gjøre sånn. Så, ja, og så får jeg dark beam, light beam, ja. Hvis du må på do, personen som ser på oss også hadde dot. For det, måtte, det burde du tenke på før du ble med her. Akkurat nå så funker ikke pausefunksjonen lenger. Ja. Nei, den er disabled. Kan jeg bare gjøre sånn. Oi, der kommer det lille og gyr. Men altså, de som ser på en annen fordel, da. De ser jo om episoden var 15, eller 20, eller 25, eller 30, mm. eller minutter. Så, de visste på forhånd. De visste hva de gikk seg ut på. Det gjør ikke vi. Det litt artig, egentlig. Bare lokk om på det jævla flygende flaggermus. Nei, det flaggermus i hele tatt. Oi, der kommer en hel her med ting. Ja, altså, jeg føler liksom ikke at det der en ting, men det jo en ting. Hæ? Den her? Ja. Altså, det sånn, hva det for noe? Øyenstikker, kanskje? Ja, øyenstikker ble vel. Det liksom det nærmeste jeg klarer å finne at det noe som ligner. Det stemmer, det snakket om at jeg ble truffet av en øyenstikker i sommer, midt i øyet. Og det var en sånn giga, at sånn, altså, i tillegg til at det skvett litt, altså, det var så svær. Så ble dette bakover. Så kjenner en hund, og... Så kjenner hunden bort og skal begynne å juke på meg. Stemmer det, stemmer. Så kjenner eierne og bare roper et eller annet hundenavn. Det er pretty fucking funny, ja. Ja, bare what the fuck? Alt det der på vei fra trikken til deg. Det sånn, what? Hva sjansen for det, liksom? Ja, stemmer det. Jeg husker når du kom og fortalte det, så da bare gjorde du dagen min mye bedre. Ja. Du bare visste at det er en ting som faktisk har skjedd i universet, liksom. Ja, alt jeg trenger å vite for at det skal være verdt å være her. For nå vet du at sjansene eksisterer for deg. Jeg kan fortelle en annen sånn der syk ting, da. Altså, det er én ting, da, men det er litt sånn, hva sjansen for det? Det er Edwin. Han gikk over prinsenkrysset i sin egen verden. Spoink, ja. Og så krasjer den inn i en person, mm-hmm. siden han bare var helt zoomet helt vekk, og så bare, sorry, så skjer den opp, så er vokalisten i Keep Vokalessen, liksom. Ja, kult. Så da alle personer krasjer inn i sånne han. Koselig. Sånn, det er logisk i og med at de bor i Trondheim, men sånn, likevel så er det jo ganske ulogisk med tanke på hvor mange det er her, da. Mm-hmm. Hva får jeg her, da? Du får en bioscan. Skal jeg med bossen, jeg? Den lå bare bak deg. Dark Wazer, ja. Du kan skje i mørket! Nei, jeg tror den bare gjør ting rart. Du kan gjøre ting rart! Nei, men du skjønner hva jeg mener da. Eller, du skjønner hvorfor jeg ikke fant en bedre forklaring. Dark Wazer. Ja, da er det skjønner at det skjer ting. Og så forsvinner de, ja. Du kan skje usynlige ting. Sånn er det. Det er nye. Bare at det skjer rart ut. Forsvinner de, eller blir de så mørke? Det er ikke noe lys som treffer dem i det hele tatt, og derfor kan ikke lyset reflektere tilbake, og derfor ser de ikke. Tror du ikke det? Nei, da hadde de vært svart. Har de det? Mm. Jeg er sikker på det. Ganske.